Hei sånn, og velkommen til ukens tips hos oss her i Bortensekspertene. Neste gang du tar trening, så prøv å legge merke til, når du returnerer, hvor det er du står i forhold til bordet. Hvis du er god til å returnere med forhånd, så kan det være lurt å ikke stå så langt nede på midten her, sånn at du har et stort område å dekke med backhanden. Da kan det være lurt å trekke litt lenger ut, sånn at du kan kontrollere mer av bordet med forhånden. Men det er viktig å finne din måte å returnere på. Et annet tips i returen som også kan hjelpe deg, det er å vente. Vente og se hva serve som egentlig kommer. For hvis du legger merke til det, så er det utrolig mange spillere som har en vane med å skulle trekke inn i bordet før serven faktisk har kommet. Det virker for mange, det virker kanskje for deg, men det kan være lurt å undersøke om det kanskje kan være lurt å vente litt, se om er serven noe lang, kan jeg spille på den, og sånne ting. Så sjekk det neste gang du trener.